Hei, Aurora. Hei. Velkommen. Takk. Hei, Kjetil. Hei sann. Vi på Bergenfest, Aurora. Du har jo spilt her mange ganger før, men er det sånn at du går rundt og husker? Husker du den første dagen? Nei. Men jeg vet jeg har spilt her et par ganger. Men jeg husker ikke hvor mange eller når. Men nei, jeg har for mye i hodet til vanlig, tror jeg. At jeg har ikke plass til å være rundt på fortiden. Fortiden må forbli fortid. Du var nettopp på turné i USA, Aurora. Hvordan var det? Nei, det var fint. Det var rart. Eller, jeg synes Amerika er et veldig rart kontinent. Det er noe muffins i bakken. Hva er det du synes er rart med USA? Nei, jeg synes vannet smaker veldig som klor, og brødet smaker litt søtt. Tomatene er litt for store, og jordbærene er litt for røde, og så lukter de ingenting. Men folkene er veldig gode, og folkene, som i mange land, er veldig sånn... Ja, det er trist å se da, hvor lite folk blir tatt vare på. Mange som bor på gatene. Det er veldig mye inntrykk der, så jeg blir alltid veldig sånn, får litt sånn sjeleuro når jeg er der borte. Så det er deilig å komme hjem og få sjelefred. Var det første gang du var tilbake i USA siden pandemien? Ja, det var det. Du kan merke at at verden har endret seg litt. På noen måter litt godt, og på noen måter litt vondt. Det er mye ting der som skjer politisk, som er smertefullt for folkene. De føler ikke seg hørt. Som også dessverre er en ting, men dessverre skjer. Som skjer rundt om i verden overalt, men det er en veldig rar tid der borte. Det er det eneste jeg føler veldig på det. Så det er veldig godt å få spille konserter og få bidra til en slags pause i ting da. Og et slags fellesskap, for mine fans er jo ofte veldig liberale folk. Så jeg tror det er godt for de å være plutselig i et rom der alle er veldig enige. Det er ikke så mange med sånn Trump-capser på konserter? Nei, de får ikke lov å komme inn. De får ikke komme inn. Men nå er vi du skal spille på Bergenfest, som vi sa. Det å spille på festival er jo liksom en egen sjanger. Ja. Fortell, hva er det rareste Aurora har opplevd på festival? Nei, det er vel egentlig hvor folk er jo veldig fulle da, spesielt i Norge på festivaler. Fullere i Norge enn... Ja, jeg tror Norge er der de er fullest. Har du sånn rangering over hvor de er fullest? Jeg har med en promillemåler, som jeg måler alle i publikum før jeg går på. Hvordan preger det publikum i Norge? Nei, jeg tror på en måte så hjelper det oss stakkars nordmenn å slippe oss litt løs. Vi er jo får ikke så ofte lov til det i vår kultur. Eller sånn, vi føler ikke så ofte vi kan ta plass, eller gjøre det vi vil, eller danse, eller være litt teit. Det er jo veldig fint. Jeg liker når folk danser og er litt teit. Jeg også danser jo masse og er teit. Så det passer veldig bra. Men det er rart. Men jeg liker festivaler. Jeg føler det er som å være... Festival er mer som å være en fisk i et akvarium. Men du, hvor er de... Ingen oppfølgingsspørsmål der, Kjetil? Men du sa i Norge er de fullest. Hva er neste på listen der, og hvor er de minst full? De er kanskje minst fulle i land som... Ja, kanskje Canada. Føler jeg de er minst full. Men ja, Norge, Tyskland... Der går det for seg. Er det ganske bra. Ja. Men jeg tror de trenger det litt. Jeg synes ikke man skal dømme folk for det. Jeg tror det er viktig at folk bare slipper seg løs. Så lenge de er snille med hverandre og tar vare på seg selv. Jeg synes det er fint også å se at folk slipper seg løs og gjør det de føler for. Fortell litt om hvordan konserten her blir, for en festivalkonsert er jo litt annerledes. Og kortere. Ja. Har du tenkt på hva du skal spille? Nei, men det er et godt poeng. Jeg må jo det. Det skal jeg gjøre i dag. Det skal du gjøre i dag. Jeg må lage en liste. Hvordan legger du opp hva utelater man på en festival? Altså, er det kjør på alle hitsene, eller hvordan legger du opp en festivaljobb? Jeg er jo en liten luring da. Ja. Så jeg gjør jo litt... Jeg er ganske egoistisk når det gjelder de sangene jeg spiller. Jeg spiller det jeg har lyst til mest. Ja. Jeg kom til å tenke på en ting. Jeg kom til å tenke på det som har skjedd med Kate Bush i det siste, og hennes Running Up That Hill.
Det er jo plutselig blitt en av verdens mest spilte sanger på grunn av at han er med i Stranger Things sesong 4. Jeg vet ikke om du har sett det? Nei. Men så kommer du til å tenke på det som skjedde med låten din Runaway her i fjor, var det vel. Som plutselig, det var vel en låt som du skrev for 100 år siden, håper jeg å si. Ja, 100 år siden, Det er så lenge siden du ikke kan huske. I år er det nøyaktig 100 år siden jeg skrev den Det er i hvert sangen. fall så lenge siden du sikkert ikke kan huske det. Ja. Men det er jo blitt en stor hit for deg. Er det en sang du, apropos det du sa nettopp, er det en sang du kan bli litt lei av å spille, eller synes du det er gøy å spille en sang som på en måte har fått et nytt liv? Verden liker løpesanger. Ja. Running Up That Hill og Runaway, er det sant? Det er noe verden prøver å fortelle oss. Ja. Nei, jeg tror... Nei, jeg blir ikke lei den. Nei. Jeg tror alle sanger som... Og det er derfor det er så viktig å lage musikk som føles ekte og føles... Som har et eller annet, som har en del av noe du har mistet i deg selv, en del av det barnet. Man må huske finnes inni seg selv når man lever livet som voksen, og av og til huske på seg selv som liten og ta vare på den biten av seg selv. Og den låten for meg gjør det veldig for meg. Og så lengter jeg ofte hjem, så det passer. Passer ofte. Men du har knokket koden litt nå, altså hvis man lager en sang med noe med Run, så blir det hit. Ja. Skal vi starte band, Ørjan? Et fullstendig løpealbum. Ja. Jeg tror kanskje det kan være noe. Dere kan lage en som heter Nå er jeg spent. Running with my friends to the bar. For du antar at vi er de fulleste på festival? Ja, sånn som sist gang jeg spilte her. Sånn som sist. Men når vi er inne på album, når jeg møtte deg sist, så har du sluppet det nye albumet ditt, som kom tidligere i år. Det gjorde det. The Gods We Can Touch. Da sa du til meg at du allerede, når du er ferdig med ett, så er du allerede dypt inne i det neste. Hvor dypt inne er du i det neste nå, per juni 2022? Balls deep. Nei, jeg er kjempedypt inne i mitt neste album. Beklager. Jeg er kjempedypt inne i det. Det blir kjempegøy. Jeg lærer så mye av meg selv når jeg lager ett album, at jeg nesten ikke kan vente til å lage neste. Det klør veldig i fingrene. Skrape fingrene. Ja. Disse rakkerene her. Ja, men bra. Men da, du må jo lage setliste. Run to make a setlist. Ja, det. Og vi må videre. Nå ble det litt mye med den greien der. Men run to, vi må gjøre noe annet. Ja, men jeg må gjøre noe annet, dere må gjøre noe annet. Alle her må gjøre andre ting. Dere som ser på, det er sånn livet er. Ja. Tusen takk for at du ville komme og snakke med oss. Takk for meg. Ja, takk.